veldig så duktig ut. Så det går på litt på seg. Ja, vi skal ta litt grann til på høyre, og så skal vi ikke gjøre så mye. Jeg synes faktisk han egentlig har vært veldig flink i dag, altså. Du ser hva som er feilen. Hvis hun blir for ivrig og skal få beskjed om å gjøre noe, så får jeg ikke til med en gang, og så blir det helt sånn. Det er en miniversjon av meg på fagprøve. Ja. I stedet for at da bare setter seg ned, senker skuldrene, og så tenker han, nå skal jeg håndtere fra den bokstaven der, ja. Jeg er press av å bli filmet, vet du. Hæ? Jeg er press av å bli filmet. Ja. Ja, press av å bli. Og så kan du pakke opp tøyler, så kan du ta en baktekstmelding. Ja, så du gjør det. Tenk deg når du skritter han fremover sånn nå. Så finner du et kort der du bestemmer deg for å legge bakdelsvendinga. Så skal du lede forsiktig med venstre tøyle. Tenker deg at du skal ta med framparten av sånn rundt som det her. Nå må du bruke masse utvendig skjenker. Halvparader på utvendig tøyle, samtidig som du leder litt med venstre tøyle, holder venstre skjenker inntil fremover. Jo da, men det var litt stor. Det er helt riktig begynnelse. Vi har det langs veggen mellom H og E. Om man blir stor, gjør ingenting, for du har vel ikke gjort det så mye. Sitte på rumpa og bremse. Ja, nemlig. Det er fint. Han kan da, han skjønner du. Ja, jeg må tenke på det. La meg ordne det selv, for jeg kan. Bare si til noe oppå der, Mikael. Ja, det er jo ikke sammen om det. Ja, fin lærer. Så når vi ikke er lett å få i riktig form, så tar man alle øvelser, ja. Nå trenger vi ikke tenke på formen, og gjør at man sitter med litt kærlighet, eller har vi litt lang åpen i formen på vei. Slapp av selv, bare tenk på at dette ordner han. Bare tenk på å flytte blikket ditt, og så bare gi han forsiktig hjelp og bare begynne å dytte han over. Vi prøver å se, det er ikke sikkert du får det til på høyre hånd på han, altså, om at han er litt sur på deg, eller vil han gjøre til høyre. Skal du ut til veggen med speil?
gjøre selv, da. Og det synes han er helt topp.